Vi skal se på hvordan vi regner ut lengden av hypotenusen. Vi er nå på side 158 og 159 i boka, og vi skal gjøre oppgavene 5.17 og 5.18 sammen. Vi er nå på den virkelige bruken av Pythagoras, og det er da viktig at du har et par ting med deg underveis som vi skal bruke. Vi skal også bruke en fast måte å løse oppgaver på, og jeg skal si litt om hvordan du gjør det. Pythagoras i læresetning, den står i huskefirkanten her, hypotenus i andre, eller katet i andre pluss katet i andre. Og videre så er det viktig at du vet om hvordan du navngir sidene i en trekant. Du begynner alltid med nederste venstre hjørne, kaller det hjørnet for A, eller den vinkelen for A. Så beveger du deg mot klokka, eller mot sola. Og den neste vinkelen kaller du da for B, og deretter for C. Så A, B, C, den alfabetiske rekkefølgen, den vil alltid gjelde. Og du vil alltid begynne med den nederste venstre vinkelen, fortsette til den nederste høyre vinkelen, og så ta den siste vinkelen til slutt. Og med dette her så kan du navngi sidene, slik at denne kateten her, den vil hete AB, AB. Den kateten her vil hete BC, og hypotenusen som er her i dette tilfellet vil hete AC. Og hvis du trenger en regel for hvordan du navngir, så kan du også tenke alfabetisk her, altså A, B, B, C og A, C. Det kan fungere veldig fint. Skulle du glemme deg å kalle det CA, så vil de fleste lærere likevel se relativt greit på det, men alfabetisk rekkefølge er ofte en grei ting å ha med seg. Ok. I 5.17 B, som du finner på side 158 i boka, så har vi to kateter som vi vet, og vi skal finne lengden av hypotenusen. Og vi begynner da med å tegne en arbeidstegning for å få opp visuelt det som vi vet og det som vi mangler. Og nå kan vi navngi sidene aller først. Vi kaller den nederste venstre her altså for A, så har vi for B, og deretter C. Og da vet vi i 5.17b at AB, den er 5,7 centimeter, og vi vet at AC er 4,1 centimeter. Når du løser oppgaver der du skal bruke Pythagoras sin læresetning, så vil jeg at du alltid begynner med å skrive læresetningen først. Så det gjør vi. Vi skriver hypotenus i andre, er lik katet i andre, pluss katet i andre. Grunnen til at vi gjør det er at todelt, det ene er at du, når du skriver den hver gang, så lærer du den, og det er jo et poeng i seg selv. Deretter så er det det at når du følger en gitt måte, en bestemt måte å stille opp oppgaver på, så er det lettere for deg å huske hvordan du skal gjøre det, og det er lettere for lærerne som skal rette og se på oppgavene, og få oversikt over hva du har gjort. Så dermed så oppfordrer jeg strengt og sterkt til at du løser på denne måten her. Videre, når jeg skriver opp læresetninger, så går jeg inn og så kaller jeg disse for disse bokstavsidene, altså jeg døper om til bokstavside, slik at jeg i dette tilfellet her får at hypotenusen, den er BC i andre, og så har jeg AC i andre,
pluss AB i andre. Og til sist så må vi bestemme hvilke side som er x. Og i dette tilfellet her så er det BC som er lik x. Og så begynner vi på selve utrekningen, og da vet vi jo at hypotenusen skal være i andre, så da setter vi en x i andre, her lik. Og så hadde vi AC i andre på den, så da blir det 4,1 i andre, pluss AB, det var 5,7 i andre. Da finner vi fram kalkulatoren. 4,1 ganger 4,1 er 16,81. Og 5,7 ganger 5,7 er 32,49. Så finner vi summen av disse. 32,49 pluss 16,81 er 49,3. Og for å finne lengde av hypotenusen da, altså x, så må vi ta kvadratrot av x i andre, og kvadratrot av 49,3, og da finner vi at x er lik 7,02. Og altså vet vi da at BC er lik 7,02. Dette er foreløpig konklusjon. BC er lik 7,02 er endelig konklusjon av den som skal ha to streker eller seg. I 5.18 så skal vi se på en variant av den oppgavetypen. Og her har vi et badmintonnett, og dette nettet er festet med snor. Stanga til et badmintonnett er festet med snor. Snora den er festet 2,1 meter oppe på stanga, og 1,3 meter fra stanga i bakken. Hvor lang er snora skal vi finne ut? Og her også må vi tegne. Og i boka så har vi fått oppgitt en noenlunde tegning sånn som det her er. Uten den tegningen så er det gjerne litt vanskeligere. Men der er det også festet et badmintonnett, liksom sånn her og sånn her. Det var ikke litt av badminton-nett-tegningen her sånn. Men det som er vesentlig for oss, det er at den her, den er 2,1 meter. Og den her er 1,3 meter. Så navn gir vi deg. Vi har A, B og C. Og da vet vi at AB er 1,3 meter, og BC er 2,1 meter. Og så skal vi altså finne ut hvor lang den snora her er. Snora er AC og også hypotenusen. Og vi løser den på den måten som vi nå har skissert i 5.17, med først å skrive opp formelen. Hypotenus i andre er lik katet i andre pluss katet i andre.
Vi går videre med å navngi de forskjellige sidene ved hjelp av bokstaver. Og hypotenusen, det er AC. Så da får vi AC i andre. Er like AB i andre. Pluss BC i andre. Vi vet at det er AC som er X. Jeg skriver den her borte, så sparer jeg litt plass. AC er like X, og da kan vi fylle inn det som vi vet. Hvis vi mangler hypotenusen, så blir det X i andre. AB i andre, det blir 1,3 i andre, pluss 2,1 i andre med BC. Så får vi at X i andre er lik 1,3 ganger 1,3. Det blir 1,69. Og 2,1 ganger 2,1 er 4,41. Vi regner sammen disse to, 4,41 pluss 1,69. Det blir 6,1. Og så for å finne lengden av hypotenusen, eller lengden av den snora, så må vi ta kvadratrot av x i andre og kvadratrot av 6,1. Og da finner vi at x er lik 2,469. Som vi elegant runder av til 2,5. I og med at her er en desimal, og her er en desimal, så beholder vi en desimal her også. Så 2,5 var berget. Da er det delkonklusjon, og endelig konklusjon. Snora er 2,5 meter lang. En strek under delkonklusjonen. Dobbelstrek under endelig konklusjon.